jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut. Greit.
sein Bajonett nur noch Zentimeter von meinem Bauch entfernt war, schlug ich so hart wie möglich gegen die Mündung seines Gewehrs. Der Mistkerl verlor das Gleichgewicht. Ich griff nach der Lasche hinten an seinem Helm und schleuderte ihn zu Boden. Er verlor sofort das Bewusstsein. Thank you.
Das ist alles unheimlich. Im Westen nichts Neues, Soldat. Større enn jeg trodde. Dein Schuh. Das muss so sein, antwortet der Kellner. Unterwegs das ist die Einlage.
Keine Menschenseele in Sicht. Und so, Mädchen, wir wünschen dir nur eine Krankheit. Eine Wortsteinspalte, ganz sicher. Du solltest etwas Respekt zeigen, Freundchen. Was nur ein Kunde für Sie, mein Freund. So eine gibt's nicht in jeder Stadt. Also, Lamm, drei Stunden Lamm. Hörst du was? Ich bin da gefreit, Lamm. Geh und sieh dich. Aber! Sieht aus wie... Hast du's gefunden? Hauptmann ist ganz schön wütend auf ihn.
Herr Leutnant, wissen Sie eigentlich, wie man ein Arschloch neugierig macht? Nein, wie denn? Ich erzähl's Ihnen morgen. Der ist witzig, Kumpel. Maman, t'as hier le hair? Fullt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du, vi nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal du til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg.
Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Bare et par sekund til! Flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Alla.
Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg over broen. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Slepp han til styr! Det er dotter mi. Meine Tochter. Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
noch dabei? Vorsicht, besser als nachts. Was ist es? Halten Sie auf den Stopp! Wer ist einer? Thank you.
mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. La meg bli med. Vakna opp! Solveig, vakna opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Thank you.
De laster tomt av alle lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet. Das ist alles. Ich würde das alles gegen eine Flasche Branntwein eintauschen. Jens hat erzählt, sein altes Regiment hatte Marmelade. Hätte ich auch gern. Eine Frau hat... Ich sehe eine! Bare bygde det markert på planen. Jeg må finne politistasjonen.
Hast du was gesehen? Nicht mit allen Mädchen. Hä? Soll ich das mal untersuchen? Sind die besten. Wie ein Fahrschein nach Hause. Hallo? Ich sitze hier und blute. Sehr witzig. Dokumentene nevnte noe under bakken. Haltet i Stellung! Achtet auf...
Verlasst diese Position! Wir verteidigen! Zusammenbleiben! Lauter Feiglinge! Position halten! Wir müssen den Bereich verteidigen! Zeugsignal in Kürze! Geht hier in Deckung und haltet für uns! Diese Schweine mögen keinen offenen Kampf! Such die sind hier! Alle. Irgendwo! Geht nicht zu weit alleine! Sie sind bestimmt in der Nähe! Ich weiß es! Ich bin doch nicht bescheuert! Sieh mal nach, was ist da? Ist der hier? Den metalldøren. De sitter her irgendwo! Det her. Jeg må ødelegge alt. Come on.
Der kaien. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Zeit, um das Geld rauszurücken. Das war der Witz. Der Witz. Thank you.
Boot, ich bin über der Brücke. Ah, geh nach sie. Ja, klar. Keine Menschen Seele! Ergebt euch, solange ihr noch könnt! Ein verdammter Feind direkt hier! Greift sie euch! Gott! Devrola. Thank you.
Feldwebel. Gut, dann tragen Sie das Klavier ins Lager. Ist gut. Ist wirklich gut. Thank you.
Bastarde! Wann ist kalt, Tyskland? Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret? Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Thank you.
Boden drauf. Schritt weiter!